Deres majestæt. Et fremmede krigsskib er på vej ind i Ytre Del af Oslofjord. Heil Hitler. Norge er i krig. Tyskerne har ett mål, og det er å ta kongen. Og vår jobb, det blir å stoppe tyskerne. Vi er nødt til å stå sammen. Vi er nødt til å støtte regeringen. Das ist ein einmaliges Angebot. Sie können Norwegen retten, Eure Majestät. Kongens Nei. Nyt Viasat-filmillä ja Viaplayssä.